True motion og relative motion, det er to begrep som er særdeles viktige å ha klart for seg forskjellen på, særlig på radar. Og true motion, det vil si at, altså sann bevegelse, det vil si at eier skip beveger seg over skjermen og land ligger stille. Det vil si det at vektorene på eget skip og andre skip, for så vidt, det representerer deres kursovergrunn og fartovergrunn. Så når vi ser på den grønne båten her, en relativt kort vektor, relativt lav hastighet, og kursovergrunn vil da være i samme retning som vektoren. Mens på rødt fartøy her, lang vektor, høyere hastighet. Så skal vi se hva som skjer når vi setter i gang bevegelsen. Jo, da ser vi det. De som har kort vektor beveger seg sakte. Vektoren og bevegelsesretningen i forhold til land er den samme. Det er true motion. Relative motion er noe helt annet. Da ligger eget skip stille på radarskjermen, og land og andre fartøy beveger seg i forhold til oss. Vi er den blå båten her, og så ser vi det at de andre båtene her, deres vektorer, de viser deres bevegelsesretning og hastighet i forhold til oss. Så vi ser det at for den grønne båten her, som vi hadde en kurs, ja, vi ser jo kursen indikert i retningen på bauet, men retningen i forhold til oss, den får en knekk sånn, på grunn av våres hastighet. Det er der det relative kommer inn. Mens rød båt, motgår, har en relativ hastighet som er mye større enn den sanne hastigheten. Det som er spesielt og veldig interessant med relative vektorer, det er det at dersom et annet skip sin relative vektor peker rett mot oss, så betyr det at CPA-en er null. Det er den store fordelen med relative vektorer. Du kan veldig raskt få oversikt over hvilke fartøy er det kan være fare for sammenstøt med. Så når vi starter her, så ser vi det sånn her. Den grønne ser vi at vektoren peker nesten mot oss. Og vi ser hans neie så vidt attafor oss. Land beveger seg, vi ligger stille på skjermen. Det er relative motion.